Hjertelig takk for at du bryr deg. Vi er nå mer enn 50 000 aktive frivillige i Røde Kors i Norge. Tenk deg, hver dag finner de folk fra fjord til fjells i bygd og by. Hver dag besøker de eldre, syke, nye landsmenn som kommer, folk som er innsatt i fengsler, folk som skal ut i samfunnet, får muligheter til å leve et verdig liv, takket være den aktive frivillige som bryr seg. Tusen takk til hver og en av dere for at dere gjør en forskjell, og at dere bidrar til at Norge er et bedre, varmere og tryggere sted for oss alle.